eitt pikka lúti tingu morgun. Samband við nægi gafinar. Hvert hver fær og æsni múnurinn um millin kyrstju ratningar og mænihøytir, sartu. Hver tú blú placeraður, eller hver tú placerar til, eller hver gud placerar til. Og fyrir að kvinn fyrstan lesa við líkami, du veist, líkami og líminar. Það ekki allir öns og hefur ekki allir som tænast og eiga er ekki hóndin og svo vujar. Ertu frelstu som baptist og hefur gengi her, så ertu en pastor av tui, æsni ui andanum, tu ertu en pastor av tui flavörunum, kan man sija. Men jeg trykker tui, altså jeg anser hver du erst, at burde en langsluitar, tu søtje god, herre, jeg ser alt dette her, jeg vet alt dette her, her er han som var, jeg vil hava møyr, altså. Lukka som tøydar tøyga kanans land, du vorst. Ein att hei tidje eit ökje her, og tar ikkje nokk, tar kom og snakka vi Joshua om å få møyra. Og han bedar så teka sin retret. Det er så alt leie. Ja, hvis du søkje god og leser og sørst dette her, dette finnes det òsne. Og du blir god og søkje god, så får jeg tenke av flitast, han sitter i samband med onkel folk som hun sier der møyra og bier fyrir der, eller sånn der, så åpnas ting ut der, og så du knappt jeg blevet en annen, eller løs under ærvise, og passer seg inn ui her, og du flytter jeg synder. Det er sånn her. Og drar ikke gale ut høy. Øysene, hvis du hukser om, tar seg andar gods, og jeg sier 11 og 2, og åpenberingen i 8. Det er øyn ande. Anden er ikke seg, men han er øyn til personen, så har han 6 fasetter. Ande vits, ande ras, ande kunnløykar, ande ötta herrans, ande kraftar. Og så er det til, ja, jeg glemte jo øynene her, men sammen gjør. Men så er det til at menorain, den tjei armar ljósastetjen, her er en stelkur, og så er det armar. Og i Johannes 15 tog seg Jesus til at er vintre i tider grøynene. Og hvert kommer ut av vintren, ut av grønene, til saft. Og til det som du måtte heve, for det er bare frukt. Og øyne, hvis du hygger etter menorene, til skje armen og ljøsestekene, så er en mistelker her, og så 6 grønner ut fra. Og der må være forbundet til stelken, grønene. Og så brenner en løye opp av hverjen av de skje toppene her. Og det er til å skje andre gods. Og det er fasettene, du vet. Andre krafter, som må kunne ha andre krafter. Nå, jeg husker jo om at her, altså, det hendte etter morgen, du vet, jeg pruset jo bæ litt i hendene opp, og tar brent du. Så husker jeg, hvor hendte dette ikke mer, ikke til øren? Ja, til at jeg presset meg inn, jeg søkte andre krafter, og det kom, og det er ikke ferdig igjen. Det er ikke ferdig. Men hvordan er det dem som ikke hever til? Ja, men til det har ikke presset seg inn. Så her er en andre som har andre krafter, og han er vel en låa. Hvis vi samarbeider at det skjer andre vi med nåreina. Det har ikke annarkort brenner andre krafter ut her, eller ikke. Annarkort har du andre ras, eller ikke. Annarkort har du andre kunnløyger, eller ikke. Som er fotle kunnløyger som er skralt av dem. Jeg har aldri øyt movet ødel hava til felaks til hava kunnløyga. Folk mot først vegna kunnløyga tråd stendur tja hævsia, var det 4-6, eller 6-4? 6-4 aldri. Nei, 4-6. Ta først vegna kunnløyga tråd. Paulus sier, vi er ikke bøten og hvordan er det han sier? Vi er ikke bøten og kunnløyga. Men han gjør lukka av møyre og kærløyga, men vi skal ikke være bøtten i kunnløyga, lukka vel. Men lett ikke bare være kunnløyga blæser opp, men kærløyga bygger opp. Det må være en balanse her. Kanskje ikke bare blæser det opp i kunnløyga, du må ha andans frukter i øysene.
Men jeg tykker tog at hvis man hikker på Jesu Kristi likam som hold, så kan Gud godt gjøre et arbeid i øynar grøyn og i øynar tog, og så tar jeg til full møte, så gjøver det til hina grøynene, det kommer spekulige. Så løsner jeg at vi er alle lottekere ut til samme. Du vet, det brøyest, bøker kommer ut, og det sast i kjønvarpet, og det kommer en åpenløyde, mønnhøyde, folk vidtja hver annan, altså, du vet, fra mønnhøyde til mønnhøyde, og høyre, og ting gang opp for dem, og så videre. Men allikevel kjæreste ikke bostre, vi er alle, vi er omgang til ånds, og til til vi liker med noen at summen et give, og summen et annet give. Men byrjar til að vakna og til en langsul eftir einhver tingum og du byrjar að søtja það, så það annarkvart góð som arbeidur út her. Hvis það af sannleikanum og það lögð og så kan það vara góð som lögð inn í einhver ting, ætla þú verið vittlöytur, altså það bara tar bara í möguleikanir her. Og sjóðan það kan það vera en vittlöying hvis það falslæra. Og það vil liksom nefna til sust til að taka saman at ef hann sagði hverjar gröin þú ert og hver þú ert stattur, Så det omgang til rett og sammen vi fastlærer. Her som du har stattur. Jeg vil sige hver du har stattur. Om du fungerer i nøygavnen, eller at du bare lærer, eller om det profetering, eller at det tala, eller at det bibeltøying, hva det så det omgang til sammen vi fastlærer. Det sammen vi sånn og lærer nu. Tesla behøver omgang til undan, ånden av okken. Just well, amen.